Jeg heter Anne Torstensen. Jeg er 24 år gammel cosplayer. Fikk vel interesse for å lage kostymer rundt 2012. Og 2013 var det første gang jeg tok på meg et kostyme som var Neliel fra Bleach, en anime-serie. Cosplay er da, det baserer seg på ordene costume og play. Det er da rett og slett at du bringer hva slags en karakter det er du liker til livet. Jeg oppdaget Alloy da jeg satt midt på natta og så på E3 i 2015. Traileren deres kom på, og jeg tenkte bare at dinosaurer, dyr som en dritkul rødhåret dame driver og jakter og sånt, og det er bare, for meg så var det ekstremt spennende. Pluss at jeg synes at hennes outfit, det var så vel balansert på kroppen hennes og sånn. Og så var det et outfit som rett og slett bare ga mening for den settingen hun var i. Altså som en hunter og sånn, i et apokalyptisk verden. Alloy har jeg brukt 3-4 måneder på, kanskje. Fra start til nesten å bli ferdig. Så hun har nok tatt sikkert 5 måneder pluss, egentlig. Cosplay-miljøet i Norge er veldig lite og veldig koselig, egentlig, synes jeg. Vi har veldig mange som har holdt på i mange, mange år. Og så kommer det veldig mange nye hele tiden. Og det blir jo større og større. Jeg husker jo første convention jeg var på var DesuCon 3. Det var noen få hundre, tror jeg, som var der. Og nå er det jo, bringer det plutselig 2-3 tusen hvertfall som kommer. Det blir veldig mye større og veldig mye mer gøy. Det er veldig mange som holder på med cosplay. Det kan være fra små barn som har foreldre som har laget kostymer til dem, til gamle, gamle folk. Hovedalderen er nok fra sånn 15 oppover mot litt over 20 årene, som det er flest folk da. For research og sånn da, når du skal lage et kostyme, veldig ofte så får du ikke så veldig mange referansebilder. Men for Alloy så var Guerrilla Games ganske snill, og allerede veldig tidlig, rett etter E3, tror jeg, la de ut en cosplay-guide. Masse detaljebilder av både hennes kostyme og også våpenet hennes. Og det hjalp veldig mye med konstruksjon, fordi hvis ikke hadde det tatt mye lengre å få til å lage henne. Guerrilla Games har stilt seg veldig positivt mot cosplay og det communityet vi har skapt av det. Jeg fikk jo et smykke fra dem rett etter at jeg var ferdig med cosplay første gangen jeg debuterte henne. Og det var sånn, ja, det her er jo dritkult. Jeg føler ikke jeg har fått så mye oppmerksomhet før fra noen, at de sender ting med henne. Favorittdelen min på kostyme er skjørtet, fordi det henger veldig fint når jeg går. Når Alloy går da inn i spillet, så ligner det veldig på de bevegelsene som jeg har der, så jeg er veldig glad i den egentlig. Jeg tror nok den cosplayeren jeg tar mest inspirasjon fra er Camui Cosplay fra Tyskland. Hun har jeg fulgt med siden dag 1 egentlig, da jeg startet med cosplay, og hun har vært så flink med å dele informasjon om materialer, hvordan å lage ting, tutorials, alt sånt der. Og hun har så mye peiling. Og research-delen er også noe av det jeg liker best med å lage kostymer. Fordi du kan finne ut så mange utrolig fine teknikker og sånt på nett, som kan hjelpe deg å komme fram til det du vil, da. PS4. For the players.